verdens beste filmfestival har jeg veldig lyst å se One Direction, The Only Way Is Up. Jeg vil se hvordan de har i Kina. Stort sett Kon-Tiki. Bare Kon-Tiki? Ikke Star Wars? Og Tina Bettina. Movie. Hva vil du se på filmfestivalen, Frida? Jeg vil se på Pokémon! Hvordan det ser ut inn i kjølefant, og hva som skylder Atlantis skatt. Star Wars 8. Andre ting? Ole Brom. Bortsett fra filmer og sånn, hvordan har du lyst til at filmfestivalen skal være? Kanskje om det var sånn at først så vi filmer, så om det var ute da, så kunne vi få ut litt boller og glagg. Og så kunne vi ha sånt aktivitetskurs, så vi lærte å lage en egen film. Jeg håper nå i hvert fall at det blir veldig morsomt. Nei, jeg vil... Jeg håper det blir masse popcorn da. Og brus. Karamell og colaflaske. Vi har party, og så skal vi drikke brus og masse tusenvis av godteri. Masse godteri, hamburger, konfrit, potetgull, chips og pizza. Jeg håper det er koselig der, og fint og flatt. Hva du synes er det beste med å gå på kino? Filmen. Ikke det?